Hej och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Jag heter Andreas Adolfsson. Och som ni märker så kommer denna episoden ut lite för mot vad det plejer att göra. Den kommer ut nog på en torsdag och vanligtvis så kommer ut på söndagar. Och detta är på grund av att NM är nå till helgen. Så de flesta som, eller väldigt många i vart fall som hör på denne podden eller ser på den är ju upptatt av att följa med på NM, så därför så väljer jag att lägga ut den lite i förkant. Och jag själv kommer ju vara helt upptatt med att däcka ifrån NM med livestream, bilder, förhoppningsvis intervjuer. Jag kan inte lova nog, men ska jag pröva få till det som går. Så det är grunden, så det kommer sen. Därefter igen så kommer vi köra ut på söndagar som vanligt. Efter sist gång när jag hade intervju med Knut så gick det inte många timmar för jag började att följa mig lite sån småuggen. Spiste nog kvällsmaten min och gick och la mig. Och sen på lördagen jag vaknade så var jag skicklig dålig rätt och slett. Ingen matlust, ingen aptit, ingenting, men som den gode muskelentusiasten jeg er, så trykte jeg nå i meg frokosten min. Og da ble jeg i hvert fall dårlig, så gikk det vel en time eller noe, begynte å kaste opp. Så jeg lå rett ut i hele helg med skikkelig magesjuke. Kom begge veier, for de som er interesserte. Så først på mandagen, så, eller i løpet av, på hele lørdagen, så prøvde jeg å spise noen ganger, men det kom jo bare rett opp. Så det eneste jeg klarte å få i meg var litt ristet brød. Og det samme var på søndagen. Så på mandagen jeg begynte, da begynte jeg å føle meg litt som et menneske igjen. Svak som en kattunge og allmänt dårlig. I hvert fall kom i gang da, fikk i meg litt mat og kom i gang igjen med opppussing. Som begynner å gå fremover nå. Nå er vi nesten ferdig med stuen. Og Och jag är idag en meget glad man, för idag har vi äntligen, eller vi, jag har, eller rättare sagt, frun min har äntligen bestämt vilken soffa vi ska ha. Så nu får jag en ordentlig soffa att sitta i. Vi har liksom delt på en liten tosäters nu i en ukes tid här. För den förrige vi hade, den var allt för svär. Jag syns den var kämpebra då. Det var min. Jag satt, eller jag låg i den där sån divansoffa, ikke sant? Jag låg i den då, och det var ju så digg att ligga i den. Men den skulle vi inte ha, så den blev sålt. Så nu har vi då delt på en liten tosäters i ett par uker där. Så det ska bli immare dejligt att få en ordentlig soffa igen. Vad kan jag mer fortälla? Jo, idag när jag var ute på morgatur med Hugo. Hugo, för de som inte vet, han är hunden vår. En liten Jack Russell på 10 år. Världens snillaste, glad i allt och alla. Går överens så gott som med alla hundar. Och så mötte vi i vart fall en annan Jack Russell idag. Och den var inte lika bli som Hugo. Så den de började rätt och sätt att slåss. Något så jävligt. Och denne andra jacken, och den satte sig i halsen till Hugo och nekta att släppa. Det var akkurat som en pitbull. Så jag är ju hodama som hade den då. Vi måste ju med förente krafter pröva att få löst dem då. Och till slut då, när jag fick ta tag i nackeskinnet och vridde om, och ho stod och bente upp kävna på denne bischa, så slapp den till slut då. Och detta slutade med att jag fick ju en god kutt i fingern. Heldigvis så trengte jag inte gå till lägen. Det var bara lite hud som blev revet av då. Men Hugo, den stackaren, han fick ju skicklig en av hjörnetänderna på en andra bischa. Då gick ju rätt igenom, så vi måtte till veterinären och han måtte skylla rent och fick någon spröjta och grejer då. Men han var lika bli för det. Så de ska i vart fall inte hilsa på varandra igen hvis de möttes. I vart fall inte i bonn. Eller Hugo var löst då, men den andra bischa, den var i bonn, och det är som regel en dålig kombination.
Det var det. Vinner av forrige uke, eller ikke forrige uke, men ja, giveawayen vi hadde for noen dager siden, det ble Synnøve Fredriksen. Gratulerer. Du vil da få tilsendt en slik, en eske med 15 bars fra Proteinfabrikken. Cashew, karamell, sjokolade. Og i vanlig ordning så kjører vi jo selvfølgelig en giveaway også i dag. Så om du har lyst til å vinne en sånn, så tar du og går på enten Spotify eller Apple Podcast, hva du än bruker. Och så delar du denne episoden i storyn din på Instagram. Och så taggar du i form_no. Du taggar proteinfabriken_no och så taggar du mig andreas_iform.no. Så är du med i träckningen av en sån. Det var väl det jag hade nå. Dagens gäst är en jente som ska konkurrera nå till helgen. Hon har tidigare konkurrerat i bodyfitness, men ska nå vara med i bikinifitness. Hon har gjort det väldigt bra i bodyfitness. Hon har vunnit, är lite osäker på hur många konkurrenser och vilka konkurrenser det är, men hon har en väldigt god meritlista i vart fall. Hon är också trebarnsmor, blev mor igen nå i våres bland annat, så ska alltså nå då konkurrera, ja, lite över ett halvt år efter att hon blev mamma för tredje gång. Så det är väldigt imponerande. Hon heter Tina Jonsson. Då säger jag välkommen till Tina Jonsson. Tack. För vi gör något som helst, så kan väl du bara ta en kort liten presentation av dig själv? Ja, hur djupt ska vi gå? Heter Tina, 31 år. Bor på Lørenskog med samboer och tre barn faktiskt. Drevet med fitness är väl på fjärde året nu. Blir åttonde konkurrensen. Så ja, jag har ju varit i game lite grann då. Jag hade en i intron i stad, så drog jag lite kort då, just det att du har ju konkurrerat tidigare och du har gjort det väldigt bra. Du har väl vunnit någon konkurrens, har du inte det? Ja, jag har, ska vi se, 6 guld. 6 guld, ja. Inte sant? Ja. Så två av de är NM-titler och så är en overall seger. Så ska inte klaga på det. Nej, absolut inte. Men det är ju i bodyfitness. Ja. Och nu ska du ställa i bikinifitness. Nu ska jag bikinifitness, vet du, lite sån helomvändning av olika orsaker. Jag födde ju han minsten som är med på sida här i mars. Og gjennom den graviditeten så ble jeg faktisk veldig tynn, eller gikk ned fra før jeg ble gravid til etter jeg fødte, så veide 5 kilo mindre etter jeg hadde født enn før jeg ble gravid. Av en eller annen grunn. Mistet vel litt muskler og ja, fikk ikke trent så hardt som jeg hadde tenkt til. Og da, det er sånn luksusproblem, men da går jeg ned i vekt i stedet for å legge på meg, så da endte jeg opp ganske mye tynnere enn hva jeg var tidligere. Så da tenkte jeg egentlig at, vet du hva, da kan jeg like gjerne stille i bikinifitness. Så får jeg testet at jeg uten å måtte slippe å gå ned så innmari mange kilo. For jeg har lekt litt med tanken ganske lenge, men det har liksom ikke vært aktuelt før nå da. Så det blir veldig spennende. Det blir jo en helt ny klasse for meg. Ja, ikke sant? Men hvordan har selve oppkjøringen vært i forhold til å ha en oppkjøring? I forhold til en oppkjøring til body fitness? Hva skal jeg si? Den har vært litt lettere på en måte, litt annerledes. Du har ikke det er ikke det samme jaget som det er i body fitness. Du må jo trene hardt, og du må være i form.
Men allikevel så det ikke det, det samme stresset med tanke på å altså du trenger ikke å være så hard, du trenger ikke å være så crispy, det ikke så mye stress med peak week og oppkarb og, så selv om du skal være i form i bikini fitness så, så det ikke det samme jager på en måte så det har vært litt sånn litt deilig for jeg har jo aldri følt meg stor nok for body fitness så nå har jeg liksom klart å slappe av litt mer da selv om jeg har jo trent hardt nå det ikke det jeg har stått på men, men det liksom det der siste lille som du har i body fitness det slipper litt i bikini så det litt, litt deilig kjenner jeg ja, så det, det har vært litt annerledes nå, det har det. Mm. Kan man si at det lettere med bikini fitness enn body fitness? Ja, uten å tråkke noen på tærne, så vil jeg absolutt si det. Det krever jo god form i bikini også, det liksom, skal ikke stå på det, men ja, det jo en litt annen greie. Det jo... Det krever jo litt mindre, det gjør det. Mm. Absolutt. Så du mindre sliten, du mer opplagt nå enn hva du har vært tidligere konkurranser? Ja, jeg vil si det. Absolutt. Men nå startet jeg jo på en lavere kroppsvekt også, når jeg startet dieten. Så jeg har jo ikke, jeg har jo gått ned, skal vi se hvor mye blir det nå, 4,5 kilo kanskje, så det ikke så mye. Ja, det har vært litt lettere nå, det har det. og da kanskje du har vært litt enklere å handskes med hjemme, jeg tenker på Alexander. Ja, vi har hatt noen runder. Jeg kjenner jeg skammer meg litt over det. Men det har ikke vært så mange, nå har jeg ikke, han jo ikke på diett han, så vi har liksom vært en sur, ikke to sure under samme tak. Så jeg hadde en periode her for noen uker siden hvor jeg kjente at nei, nå er det lenge igjen. Men så vet jeg av erfaring at ukene går utrolig fort. Og det bare å knipse med fingrene, så står man der. Men ja, jeg trenger en sånn, jeg får den iblant. Nå må du skjerpe deg, Tina, og da klarer jeg liksom å hente meg litt inn igjen. For det jo bare hodet som tuller. Ja. Ja, ikke sant. Men just det, for dere har jo vært på diet sammen et flertall ganger om ikke husker feil, eller? Ja, vi har hatt, skal vi se, er det to, i hvert fall to dietter sammen, og så kjørte han sin diet, skal vi se, høsten 2019, ja, for da var jeg gravid, så da hadde jo han sesong da, var jo i VM i Dubai og greier da, så det, da var jeg med høygravid, nei, jeg var ikke høygravid, men jeg var ganske gravid, synlig gravid, ugift i Dubai, det er ikke kjempe populært. Så jeg kjente det at det var deilig å komme hjem igjen derfra. Men det ble en lang diet, for det var jo en god... Jeg husker ikke hvor lenge det var mellom siste konkurranse i Norge og VM, men det ble jo noen uker ekstra, så det tok på det. Ja. Det var deilig å få han tilbake igjen, for å si det sånn. Min kjære fru sa akkurat det samme, for jeg hadde jo 11 uker etter NM frem til VM. Og det, ja, 11 uker, ja. Det er lenge. Altså, vi har ikke gått fra hverandre den gangen her, eller. Så da tenker jeg at det er det håp. For vi vet at det er midlertidig. Er jeg sur og sliten og gneldrer uten egentlig noen grunn, så vet han at det er fordi at jeg er sliten. Gi meg noe mat, så er jeg oppe og går igjen. Sånn er det, dessverre. Då när du stiller ju för team toppform, ikke sant? Stämmer. Vad sa Kenneth och när du då sa att du ville stilla i bikini fitness, var det att ja, självklart, inte något problem, eller visste du att vad ska jag säga att det ville falla sig naturligt för dig på något sätt? Jeg føler jo selv, altså jeg synes det morsommere å stille i body fitness. Jeg kjenner nå at jeg
jeg har veldig lyst å gå tilbake til body fitness, men jeg egner meg kanskje, jeg har kanskje en mer bikini-kropp på en måte, for jeg jo ikke noe sånn kjempestor, og så har jeg, det ligger litt sånn naturlig i meg dette girly-greiene, med posering og bevegelser og så jeg tror Kenneth og de syns jeg tror de syns jeg passer inn i klassen, men som han sa også da at du kan stille i begge klasser. Men per i dag så hadde jeg nok blitt for liten, eller føler jeg i hvert fall da, i body fitness. Jeg har sikkert mistet 2 kilo i hvert fall muskelmasse i løpet av disse månedene her. Men vi får se da. I 2022, kanskje. Ja, ikke sant? Takk, ja. Men det at du faktisk da gikk ned i vekt under graviditeten, de fleste går jo opp, mange går jo opp 20-30 kilo, men blir du veldig kvalm, eller hva er grunnen? Nei, altså, når jeg sier jeg går ned, altså jeg gikk jo ikke fysisk ned i vekt mens jeg var gravid, men jeg har jo ikke lagt meg sånn forferdelig mange kilo, og det har ikke vært noe bevisst rundt det at jeg ikke skal gå opp i vekt eller noe. Men når jeg, det er jo sånn typisk sånn gutteproblem at når man ikke spiser nok, ikke får trent kanskje det man hadde tenkt, så går jeg ned i vekt. Fordi når jeg trener mindre, så får jeg dårligere matlist, da spiser jeg kanskje ikke så mye som jeg burde gjort. Og det er ikke noe bevisst, det er ikke noe bevisst valg, for jeg vil jo gjerne legge på meg og bygge. Nå er det jo, jeg skal ikke klage på at jeg ikke har gått opp 20 kilo, men for meg så er det et nederlag å ende opp 5 kilo lettere enn hva jeg var, det må jeg bare si. Men altså, kroppen husker jo godt, så jeg har jo, altså, jeg har et godt grunnlag, og jeg må jo bare jobbe meg opp igjen. Og så er det noe etter du har født, så er det jo, det er mye stress som altså amming, og man misser seg selv litt oppi hele det sirkuset, så da ble det jo ikke akkurat masse god næringsrik mat i de par månedene etter fødsel heller, så gikk jeg jo ytterligere ned i vekt. Men ja, jeg overlevde det også, så det skal nok gå bra, kommer meg opp igjen. Ja. Jeg vet, eller det har hørt fra andre som har barn eller som har vært gravide, ikke sant? Har det enklere å komme i form, eller de føler at det går enklere enn før de ikke hadde vært gravide? Er det noe du har merket? Ja, det er det der, jeg har snakket mye om det, både i team og med andre utøvere. For det første tror jeg vant til et sånn veldig høyt stressnivå, det skjer noe hele tiden, jeg gjør noe hele tiden, det er masse å gjøre, jeg beveger meg døgnet rundt. En ting er at jeg er på trening, men jeg har et forferdelig høyt aktivitetsnivå gjennom hele dagen. Jeg har ikke tid, jeg tuller litt med det, altså. Det er fint å stille fitness når du har masse barn, for du har ikke tid til å spise uansett. Så jeg tror jeg har en sånn, jeg har en sånn sinnssykt høy gjennomsnittspuls gjennom absolutt hele dagen. Så jeg får liksom den der gratis kardion fra jeg står opp til jeg legger meg. Så jeg har nok spist, vil jeg påstå, ganske mye mer enn de fleste andre gjennom, ikke bare den her dieten, men de andre dietene også. Så ja, det er jo stress, det er jo ikke bare ett ekstra stressmoment, men det er mange, altså jeg skulle gjerne slappet av mer. Jeg har jo ikke sovet en ordentlig natt på mange måneder, sånn ordentlig god, med god dyp søvn, ekstremt sjeldent i så fall. Så det er jo ting som forstyrrer, det er forstyrrende elementer hele tiden, men allikevel så ja, hei. Allikevel så gjør det at du er liksom opptatt med noe hele tiden. Man kommer litt sånn sist i rekka da, så jeg spiser jo gjerne etter barnet har lagt seg, og det er ofte sent på kvelden. Så da, ja, kroppen går liksom på høygir, og så er det mat og så mat da. Du rekker ikke å tenke på nesten at du er sliten, vet du. Så det er jo fordelen. Ulempen er at du blir veldig sliten. Ja. Bare, du har noe annet å tenke på hele tiden, pluss at energiforbruket blir veldig høyt i og med at du flyr rundt hele tiden da. Ja, nettopp. Jeg har jo puls hele tiden. Og er ikke å løpe etter barna, så er det oppvask og klesvask, opp og ned trappa, det er tur med vogna, det er jo gratis cardio hele dagen.
Absolutt. Då i graviditeten, hvor lenge trente du så å si helt frem til at du fødde, eller? Jeg trente til så å si dagen jeg fødte. Gymmen stengte, han ble jo født natt til 14. mars, og disse tiltakene satt vel i gang 12., så vidt jeg husker. Gymmen stengte vel når var det et par eller sats da, et par dager før det igjen. Så jeg trente jo helt frem til siste slutt. Trente ganske tungt i forhold til kanskje hva mange andre gjør, men ikke tungt i forhold til hva jeg synes er tungt da. Er det tungt, så er det tungt. Så jeg trente så tungt jeg fikk til. Ja, jeg så jo på den treningen som ganske dårlig, men Karin Roman ville jo tenkt at dette er rått. Hun er gæren, tenkte de. Hun er gæren. Nei, jeg kjørte ganske tung bøy til jeg var i hvert fall 5 måneder på vei. Men etter hvert så, det var ikke det at jeg hadde noe vondt eller noe plager egentlig, men jeg bare orket ikke, jeg gadd ikke. Liksom, du blir liksom, Så lenge jeg kom meg på trening, så er jeg fornøyd. Men jeg trente ganske bra. Det gjorde jeg nok. Og sen etter fødselen, var du begynte å trene direkte etter også da? Du, jeg trente ikke på 3 måneder etter fødselen, for da var det korona. Ja, selvfølgelig. Men ja, for han, da var det jo, ja, det ble vel 3 måneder, ja. Gymmen åpnet 15. eller 16. juni, så vidt jeg husker. Så ble det jo da fra midten av mars til midten av juni, trente jeg ingenting. Jeg var en gang bort på noen sånne der styrketreningspark, men det er ikke min greie. Jeg må inn på senter. Nei, ikke noe sånn, jeg er ikke noe glad i hjemmetrening eller utetrening eller sånne styrkeparker. Nei, ikke min greie. Så da gjorde vi egentlig ikke så mye annet enn å gå litt turer. Så det var lange 3 måneder. Så jeg var litt spent når vi skulle begynne opp igjen, men det var ikke så gære som jeg hadde trodd. Jeg trodde det skulle være tyngre, faktisk. Sånn erfaring når jeg har hatt litt pauser tidligere. Men det gikk det også. Ikke sant. Det å stille, når bestemte du deg for det, var det noe du hadde allerede planlagt at til høsten skulle jeg stille? Nei, det var kjempespontant. Jeg skulle egentlig ikke stille før høsten 2021, tenkte jeg. For da var jo planen å stille både fitness igjen og jobbe seg opp i form, få på litt mer muskelmasse og så videre. Men Alexander er jo poseringscoach i teamet, så vi var jo på disse poseringstreningene hver søndag. Jeg var jo bare med for å henge på og få litt inspirasjon og være litt sosial. Og da begynte jeg å leke, eller jeg tullet først litt med det, at men siden jeg har blitt så tynn, eller siden jeg har mistet liksom muskelmasse, så kan jeg bare stille bikini-fitness. Så jeg tullet mye med det først. Og så, men problemet mitt er at når jeg først tuller med en tanke, da, så klarer jeg ikke helt å legge den fra meg. Så jeg var veldig sånn frem og tilbake i lang, lang tid. Så jeg bestemte meg vel når det var 12 uker igjen, rimelig på dagen. Men jeg hadde jo så god tid, så jeg kunne sikkert bestemt meg senere. For jeg har ikke gått ned så mye. Men det ble litt sånn, bare for å ha en grunn for å dra på trening, typ motivasjon. Og siden jeg slapp å gå ned typ 10-15 kilo, så var det ikke så stress. Ikke sant. Det var litt spontant, ja. Det var det, ja. Selve dieten og treningen og sånt, har den vært noe annerledes mot hva du pleier å trene? Ja, jeg tenkte litt på det sted faktisk, hva jeg har gjort annerledes. Og det er, det er 3 ting jeg har gjort litt annerledes. Spesielt en greie, det er jo at jeg ikke har, jeg har nesten ikke trent bryst og armer, eller bryst og biceps i hvert fall. Det er egentlig eliminert ganske greit fra treningen.
For det første fordi det ikke essensielt i bikini fitness på samme måte som det i body fitness. Og for det andre så jeg nødt til å prioritere tiden jeg har på trening i forhold til hva jeg ønsker å hva skal jeg si, oppnå i forhold til fysikken. Da. Og da har jeg prioritert lår og rumpe og rygg og skuldre. Jeg har trent bryst og armer litt sånn sporadisk innimellom, bare for å opprettholde litt styrke der. Men det den ene tingen. Og så har jeg jo naturlig nok prioritert mer baksidelår og rumpe enn forside. Jeg har fortsatt trent mye forside. Og du være med. Nå tror jeg det en som har lyst til å være med her. Ja. Var det litt kjedelig? Hæ? Det du sier? Hei. Hei du! Hei du! Nei, jeg har trent, fortsatt trent en del forsidelår, naturlig nok. Men jeg har ikke i stedet for å pushe ut siste biten på leg extension da, for eksempel, så har jeg pushet et siste på hip thrust eller booty-bilderen i stedet, så jeg har gjort en sånn liten vri der. I body fitness vil jeg jo påstå, selvfølgelig du skal ha godt med kons og rumpe der også, men da vil jeg påstå at det kanskje er litt viktigere med fremside. Så det den andre tingen, og den tredje tingen faktisk at jeg ikke har trent noe mage. Det egentlig ikke et sånn bevisst valg, men det har bare ikke blitt prioritert, for jeg har ikke tid til å liksom bruke så mye tid på hva skal jeg si, sånne ting. Da. Mm. Jeg har jo fortsatt trent kjernen, for jeg er jo avhengig av å ha en sterk kjerne i løftene mine. Det skal jo fungere, men jeg har ikke trent sixpacken, for å si det sånn. Da. Du trenger jo ikke den bulende packen i bikini som du ja, kanskje gjør i body fitness på samme måte. Så det er jo de tre tingene som er gjort litt annerledes da. Både på grunn av klassen og på grunn av tid og ja, tid og ork. Var det bedre å sitte der? Ja, begynte å bli litt kjedelig, si. Hei du! Men du har fortsatt trent vad ska jag säga lika tungt som du var vanligtvis gör att du pushar du kör hårt liksom? Ja, jag körer så hårt jag vad ska jag säga si, får till. Mm. Jag har kört ganska tungt. Jag hade sista benökten på söndag var det väl sån på gymmen. Så jeg kjører jo tungt uansett. Jeg er ikke noe redd for å bli for stor for å si det sånn, for det skjer ikke. Eller motsatt. da kjørte jeg tung frontbøy, og jeg kjørte ja, ganske tunge utfall og ja, alt som hører med. Så når jeg trener like tungt uansett for at beina mine blir for store, det er det siste jeg er bekymret for å si det sånn. Mm. Og i forhold til dieten, har du kjørt den noe annerledes? Jeg har nok spist mer fra starten og naturlig nok, siden jeg ikke har trengt å gå ned så veldig mye. Men sånn ellers så har jeg ikke gjort noe sånn, ja, ikke noen sånn drastiske forskjeller fra de andre gangene. Nei, altså det er egentlig ganske likt, altså. Jeg kjører jo en type flexible dieting, så jeg har ikke noe sånn kjempe... Jeg styrer det jo selv, først og fremst. Og så har jeg ikke noe sånn kjempestrengt regime. Jeg spiser lett det jeg har lyst på fra dag til dag. Og så fører jeg det opp, og så ser jeg hva jeg har igjen i løpet av dagen. Så har jeg lyst på kylling i dag, så tar jeg det. Har jeg lyst på cottage cheese i dag, så tar jeg det. Jeg kjører litt sånn fra dag til dag, for da blir det ikke sånn der kjemperegime med... Ja. Jeg orker ikke det stressmomentet med at det skal være så innmari strengt. Så jeg har et ganske avslappet forhold til dieten, vil jeg si. Mm. Mm. Men du holder det til rein mat, så å si? Det er liksom ikke noen store utskeielser? Nei, jeg går ikke på Burger King. Men nei, det blir jo rein mat, hvis man kan kalle det. Men jeg sliter litt. Jeg er ikke den beste på diet. Er brunost i kjøleskapet, så er jeg fort bort på... med en skive eller to, men det står jo ikke i dieten.
det gjør jo ikke. Men teller du med det i dagens kalorier da? Det spørs på humøret. Men jeg har en sånn evne, altså jeg vet jo, selv om jeg ikke legger det inn sånn fysisk, så vet jeg jo cirka hvor mye kalorier jeg får i meg, selv om, hvis jeg har juksa da, det var en natt jeg sto opp her, så sto jeg og spiste noe polarbrød med noe pålegg, sånn litt i halsøvne. Men jeg vet jo sånn cirka hva jeg har spist, uten å måtte legge det inn sånn, men det, jeg gjør jo opp for meg på en eller annen måte. Ja. Så hvis jeg har gått på en smell, så trener jeg kanskje litt ekstra hardt dagen etterpå. Mm. Så det, ja, jeg klarer liksom å jevne det ut da. Ja. Selv om det kan bli litt, bli litt stress. hvor høyt eller hvor lavt ligger du på kaloriene, sånn generelt? Sånn i gjennomsnitt, det er ikke hver dag jeg har regnet helt sammen heller, for jeg vet sånn cirka hva jeg får i meg. Jeg vil tippe at jeg ligger på 2000 i snitt. Ja. Ja, helt frem til nå. Nå har jeg fulgt dieten ganske, vært ganske flink siste, skal vi se, i hvert fall 3 dagene. Så da har jeg gått ned litt faktisk, men jeg skal jo ikke gå ned noe særlig mer nå uansett. Så ja, sier du det, skal du krabbe litt kanskje du? Hæ? Skal vi legge fra deg det? Mm. Det her er ulempen med barn. Det er alltid noe, alltid et eller annet. Ja. Men ja, nå husker jeg ikke hva jeg sa en gang jeg. Og vel lommet. Jo, du har fulgt dieten i 3 dager nå. Ja, stemmer det. Men hadde jeg tenkt litt, man får jo litt sånn dårlig samvittighet når man skjer ut eller går på en smell, enten om det er planlagt eller ikke, så sitter man jo med den der liksom vonde følelsen da, dagen etterpå. Men hadde jeg fulgt dietten helt sånn slavisk fra starten av, uten disse utskeielsene, så hadde jeg jo sikkert veid 40 kilo, så når jeg ser tilbake på det, selv om det ikke alltid har vært planlagt, så har det ikke gjort noe i det store og det hele bildet. Jeg er med meg i form, og ja, jeg er jo egentlig der jeg skal være noe, gå igjen eller noe mer nå, så ser jeg jo bare ja, ikke fin ut. Skal jeg ha litt fett igjen på rumpa, og ja. Ja, ja. Men har du noen planlagte utskeielser? Altså, så å si, spisedag eller spisemåltid? Jeg har ikke hatt det. Fordi de har kommet litt sånn, hvis jeg har hatt en dag hvor jeg har vært veldig sliten, kanskje trent veldig bra en ukes tid, så kommer de litt sånn av seg selv. Så det har vært, du kan si at det er planlagt uten å være planlagt. Jeg tar det litt sånn på feelingen. Og da har jeg kanskje stått, det har liksom ikke vært planlagt på den måten, men det gjør ikke noe likevel, altså jeg har tillatt meg å gjøre det, sånn delvis. Ja. Så det har endt godt, uansett. Så har det litt å si hva humøret sier også, kanskje? Ja, det er noe med det. Men det er jo som, altså noen dager er jo gode, andre er ikke fullt så gode, ikke sant? Ja, sånn er det. Ja. Det går opp og ned. Mm. Jeg kjenner til følelsen. Ja, det gjør det. Du sa at du setter opp dieten selv, så setter du opp treningsprogram og sånt selv også? Ja, jeg gjør alt selv. Jeg har gjort det hver gang. Jeg føler at jeg har både kunnskapen nok og erfaringen nok til å gjøre det. Jeg har jo utdanning i det her sånn, i bunn nå. Men ja, jeg har så god kontroll, så jeg liker ikke at noen andre styrer det. Jeg liker ikke å bli fortalt hva jeg skal gjøre og ikke gjøre. Så da er det like greit at jeg gjør det selv. Så vet jeg hva som skal til for å komme i form. Ja, jeg må gjøre det selv. Jeg kan ikke ha noen som styrer for meg. Det går ikke. Jeg får jo litt innspill selvfølgelig, men ja, jeg må gjøre greier selv. Jeg er helt lik selv. Jeg er helt lik selv. Ja. Mm. Og det med å kjøre bikini-poseringer i stedet for bodyfitness-poseringer, var det noe som var vanskelig, eller er det noe som bare kommer naturlig?
Nei, det kom egentlig ganske naturlig. Jeg har jo trent litt og lært bort litt bikiniposeringer tidligere. Men når jeg skulle begynne med bikiniposeringene de første par gangene, så hadde jeg veldig lyst til å gå opp i bodyposeringer sånn med en gang. For det var veldig naturlig for meg i starten. Men etter hvert så kommer man inn i det. Jeg klarer å omstille meg ganske fort. Så det har gått veldig fint. Men jeg kjenner jo det at jeg prøver meg på litt bodyposeringer innimellom. Drar ut ryggen og... Ja, jeg drar ut letsen og strammer låra, og er det godt lys, så står jeg ikke en sånn sidebikini-posering. Jeg synes jo det er mye kulere med bodyfitness. Mange bra bikini-utøvere også, skal ikke kimse av det, altså. Men bodyfitness er noe eget. Det er litt sånn, har du først vært i bodybuilding, så er det ikke så kult å kanskje gå ned til mensfysikk. Det blir litt sånn samme greia. Så... Oi. Jeg tar det. Ja, nå kom barnevaksen hjem. Neida, så det har vært egentlig en ganske naturlig overgang det, altså. Ja. Så det, ja. Hvilken høydeklasse stiller du i? Pluss 1,69 er det ikke det heter? Jeg er 1,70 høy. Da er det ganske, da er det ganske mange i klassen din. 9 tror jeg vi er. Ja. For det blir vel litt annerledes nå, at det blir vel som mest sannsynlig flere i klassen enn hva det hadde vært i bodyfitness. Det pleier vel ikke å være så mange der, eller? Nei, det var en del i bodyfitness. Nå var det en par uker siden jeg så gjennom lista. Nå husker jeg ikke akkurat hvor mange det var, men det var flere enn forventet i forhold til korona og alt dette tullet her. Men jeg er bare veldig lykkelig for at det ikke var at vi ikke må gå rett til finale, for det er jo litt av greia å få alle de rundene. Jeg føler når du jobber så hardt så lenge, så er det så kjedelig å gå rett til finale. Da mister du liksom halve konkurransen, føler jeg. Så jeg var bare kjempehappy for at vi faktisk var såpass mange. Har du satt deg noen sånn plassering som du er fornøyd med, eller som du ikke er fornøyd med? Jeg er jo en ganske beskjeden person når det kommer til plassering og det å prestere. Jeg ønsker å fremstå ganske ydmyk når det kommer til plassering. Men jeg skal ikke legge skjul på det at det er jo visse plasseringer jeg ikke ville vært fornøyd med, kan man si. For nå har jeg jo, jeg har jo NM-titel fra 2017, og 2018 så mistet jeg den jo i 2019 til Tine Rødningsby, var det vel som vant klassen min da i NM, fordi da stilte jeg ikke fordi jeg var gravid. Så jeg har jo veldig lyst til å få den NM-titelen tilbake, selv om det er en annen klasse. Så er det jo kult. Det er lov å ha den på CV-en. Det er lov å si det. Ja. Men så er det jo, det er en ny klasse. Jeg kjenner jo ikke utøverne så godt. Jeg har jo sett mange av dem på Instagram og noen av dem live, men jeg vet ikke helt hva jeg møter. En ting er å se folk på Instagram, men det er noe helt annet på scenen. Det meste på bilder kan ikke se fullt så bra ut på scenen, og motsatt. Så da er jo det helhetsinntrykket med, du skal jo ikke bare prestere altså sånn kroppslig, men du skal kunne gå riktig, du skal kunne posere, utstråling, smile. Ja, det er så mange ting som spiller inn, så jeg vet jo ikke hva jeg møter. Jeg har ikke peiling, bortsett fra at jeg har sett på tidligere plasseringen på de klassen min, selv om jeg ikke skulle gjøre det. Jeg skulle ikke google eller søke opp noe på Instagram. Men det ender jo med at man gjør det. Det er umulig å la være. Ja, det er umulig. Så jeg vet jo hvem jeg møter, men jeg vet ikke, jeg husker ikke. Jeg har jo sett dem på scenen før, flere av dem, men jeg husker ikke helt hvordan de så ut. Så det blir spennende. Det gjør det. Det å gå på høyhæla skor, for det er vel en av forskjellene også fra både, i bodyfitness, har dere ikke høyhæla sko, ikke sant? Jo da. Har du det? Ja. Jeg tror det var barbeint, ja. Neida, det er heller all the ways. Det er jo samme ulla sånn sett. Det er jo på seriene som er annerledes. Det er jo samme leivåken, så det er jo samme ulla på en måte. Så det er ikke noe nytt for meg. Ja, men du må kunne gå i det, for det er mange som ikke kan det. Ja. Kan man skrive det på? Så det er jo en
greia. Mm. Det var det jeg skulle spørre om, om du er komfortabel med å gå i skoene. Men det er du vel da? Ja, faktisk. Overraskende nok. Sånn, om vi går tilbake litt i tid, eller helt til at det startet. Hvor lenge så er det du startet å trene styrketrening? Det er lenge siden. Sånn fra helt fra starten, så var jeg vel en 13-14 år, tenker jeg. Da sneiket jeg meg inn på styrkerommet på Friskes og Svettis i Bærum, når jeg egentlig hadde vært på spinning. Og så var det jo ikke noe samme system som det er i dag med porter, og det var jo bare en åpen dør, og så sto det 16 års aldersgrense, men det var jo ingen som sto og sjekka, eller det var jo ikke noe kontroll på den måten, så jeg sneik meg inn, jeg trente styrke. Men når var det jeg begynte å liksom, hva skal jeg si, satse på styrketreninga? Det er i hvert fall ti år siden. Så jeg har jo trent lenge og mye, mange timer. Men nå har jeg jo fått en del avbrekk i forhold til tre graviditeter. Dietten hjelper jo ikke akkurat på. Det blir jo litt sånn, ja. Hadde jeg hatt alle de årene med kontinuerlig styrketrening og virkelig satsa, så hadde kanskje resultatet vært litt bedre. Men sånn er livet. Kan ikke bare prioritere fitness og trening. Livet skjer. Ikke sant. Men jeg har trent på stunden, ja. Men hvor mange av de årene kan man si har vært seriøse da, i perioder? Er det cirka da, 10 år siden man kan si at du begynte å trene seriøst? Ja, det var vel da jeg begynte å trene altså mer strukturert da. Jeg har alltid trent styrke, ganske mye styrke. Men det var da jeg kanskje begynte å satse litt mer på at ok, nå skal jeg løfte så mye mark, for eksempel. Det ble litt mer sånn seriøst lagt opp da, at jeg hadde et litt mer spesifikt mål enn å bare, for jeg drev ut mye med idrett ved siden av, så da har jeg trent styrke for å bare få den variasjonen da, til idretten jeg holdt på med. Men det er vel de siste 10 årene som jeg har holdt på litt mer strukturert og seriøst. Så jeg har alltid hatt fitness litt sånn i bakhodet, men var det en som tittet inn? Hei, Alexander! Jeg vil hilse på deg. Hei. Ja, han har allerede vært med, han ble litt lei. Men det var jo først i, skal vi se, når var det? Tidlig 2017. Jeg tenkte nei, nå bare hopper vi i det, for det passer aldri. Man føler seg aldri bra nok. Men noen ganger så må man bare gjøre det. Men da hadde lysten vært vært der lenge, det å konkurrere? Ja, jeg har jo ikke følt med kanskje, sånn, jeg har ikke vært på konkurranser og sett på, men jeg har jo fått med meg litt hele tiden. Når du kikker inn på disse nettsidene, og du popper jo litt opp her og litt opp der, og man får jo litt sånn innspill hele tiden fra forskjellige steder, og kjenner folk som har konkurrert, og... Men jeg har jo ikke, det har vært litt sånn der, det skal jeg gjøre en eller annen gang. Og som sagt, det passer jo aldri. Man har så lett for å utsette ting da, hele tiden. Da hadde jeg jo faktisk, skal vi se hvor gammel du er, han mellomste gutten som nå er 4. Jeg begynte vel på dietten, han var 10 måneder i 2017. For da var jeg hjemme i permisjon, og da hadde jeg tid og ork, mer eller mindre i hvert fall. Så da tenkte jeg bare, nei, nå gjør jeg det bare. Og da, første gangen du konkurrerte, hvordan var opplevelsen rundt det? Var dieten mye verre enn du hadde sett på forhånd, eller... Nei, egentlig ikke. Jeg visste jo hva jeg gikk til. Det tror jeg også er viktig å tenke på, at det er så, altså du kan fint være 21 år og takle en diet bra. Da var jeg jo, skal vi se hvor gammel var jeg da, 26 var jeg vel da. Så jeg hadde tenkt på det en god stund, visste hva jeg gikk til, hadde tenkt igjennom situasjonen jeg var i, hva som ville være konsekvensene, at det ville være tøft, du skal ha tid til å trene, du skal
gjerne ha litt kunnskap, selv om du har folk som kanskje hjelper deg, da, så bør du ha en del kunnskap om, ikke bare trening, men om mat og kalorier og ja, hvordan det fungerer. Da. For selv om du får hjelp, så må du kunne litt selv, altså. Ellers så blir det en veldig tøff reise, kan jeg forestille meg i hvert fall. Så det var jo tøft, det var kjempetøft. Jeg holdt jo på, føltes som jeg holdt på å stryke med flere ganger. Da var jeg jo kjempeform også. Jeg hadde jo så lav fettprosent at jeg holdt jo på å revne. Så jeg var jo i form. Jeg var kanskje ikke den største, men jeg var i knallform, uten å skryte på meg nå. Men jeg var så hard og så crispy, så jeg pushet jo virkelig grensene. Men da turte jeg kanskje ikke å utfordre skjeden så mye heller da, med juks, og da var jeg kanskje litt flinkere. For da visste jeg liksom ikke helt 100% hva jeg gikk til. Så jo mer erfaring man har, jo lettere er det kanskje på en måte, og liksom, ja, ja, men det går fint, eller tar den brødskiven nå, så gjør opp for meg i morgen. Så det var jo tøft, men det gikk egentlig sånn forventet, mer eller mindre. Mm. Sen en ting jag vet många kanske framförallt jenter kan slita med, det är ju efter ett konkurrens då när dieten är färdig och helt plötsligt kan man spisa vad man vill och samtidigt vill man behålla formen samtidigt som man vill spisa massa digg, ikke sant? Hvordan tacklar du det? Du, det har tacklat jättefint. Sån helt seriöst. Jag ikke noen problemer med å legge på meg. Altså om jeg legger på meg 3 eller 5 eller 15 kilo, spiller ingen rolle. Jeg er kjempeglad i mat. Helst junk, helst fett. Det er ingen som tror på meg, for jeg har vært såpass slank off-season nå, da. I hvert fall mer eller mindre. Kjempeleren bak her. Jeg er glad i mat, så jeg bryr meg ikke om jeg har de ekstra valkene, eller om det buler fett utover BH-stroppen. Altså, det bryr meg ikke. Men jeg tror det er fordi, altså, jeg er 31 år, jeg har 3 barn. Det er ikke så farlig, men det er jo fordi at jeg vet at jeg har kontroll, ikke sant? Hadde jeg fortsatt å øke vekt over de 8-10 kiloene, så hadde jeg måttet gjort noen grep. Men jeg legger på meg, ja, hvor mye jeg har lagt meg til konkurranse. Ja, det blir jo sånn 8-9-10 kilo da, etter verdighet, uansett hva jeg velger å si og gjøre. Men jeg tenker, sånn må det være. Jeg har ikke noen interesse å holde den formen. Ikke synes jeg det er gøy, ikke synes jeg det er fint. Det er kult, men det er ikke fint og ikke sunt. Men jeg tror det er viktig å sette seg noen mål da, før dieten er over. Spesielt med tanke på treningen, at jeg vet når jeg er ferdig på dieten nå, så skal jeg spise og bli sterk. Jeg skal løfte så og så mye bøy, jeg skal løfte så og så mye mark. Pull-ups og dips blir det kanskje litt verre med når kroppsvekten øker. Men jeg synes det er kult å være sterk, jeg synes det er kult å se... hva skal jeg si, litt biff ut da. Jeg synes ikke det er attraktivt å være så tynn og ikke ser det. Du ser jo ikke ut som du har trent et sekund i hele ditt liv, før du får pump eventuelt. Så jeg føler meg egentlig som en sånn liten, som jeg skrev på Instagram igjen, i stedet at jeg føler meg som en 14 år gammel jente. Det ser jo litt sånn ut. Så mange som tror jeg er yngre enn jeg er på diet. Og nå er det som kompliment. For 5 år siden hadde jeg blitt litt fornærmet, men det er litt sånn når du mister legg på pole, da, ja, det er greit, men ikke sant? Og sånn etter at du er ferdig oppe i retten, kjører du noen sånn reverse diet, eller bare begynner du å spise normalt? Jeg spiser akkurat det jeg vil. Ikke noen form for reverse diet. Hadde jeg satt opp eller fått det, så hadde jeg ikke fulgt uansett. Og det tror jeg mange som har planer om å gjøre det, og kanskje begynner fint,
og så klarer man ikke. Du så sulten og så sliten. Og jeg tenker litt sånn, nå skal jeg ikke si at alle skal spise Burger King og Mac'eren hver dag etter konkurranse, men jeg må det. Jeg må hente meg inn, både fysisk og psykisk. Jeg spiser akkurat det jeg vil, når jeg vil. Jeg vet av erfaring nå at søndag kveld og mandag, egentlig hele den første uka etter konkurranse, kommer jeg til å være så dårlig. Jeg kommer til å ligge med magesmerter og bare måtte konsentrere meg om å puste. For du blir så mett og du klarer ikke å stoppe å spise selv om du egentlig mett, for du så ja, det der, du bare må ha mat, og jeg legger nok på meg mye hva det la på meg sist, det var vel sånn en kilo om dagen eller det var ganske mye, men jeg tenker det helt greit, det gjør meg ingenting. Når du får sleng i tightsen på rumpa, det ikke fint, vet du, det skal fylle ut litt. Men det lett for meg å si at det greit for meg, men det kanskje andre som sitter med litt andre følelser. Da. Men jeg kommer ikke fra noen ekstrem situasjon. Jeg har aldri vært veldig overvektig, jeg har aldri vært kjempeundervektig. Jeg har aldri hatt noen form for spiseforstyrrelser. Men de som kanskje har vært der, da, de faller kanskje lettere tilbake. Men der igjen da, så tenker jeg også at det veldig viktig at man tar noen runder med seg selv før man bestemmer seg for å stille fitness, for det veldig lett å falle tilbake, altså selv om man tror at man frisk, friskmeldt. Men for min del går det helt fint. En ting jeg lurer på da, det dere har tre barn, og dere hva skal jeg si, utøvere på høyt nivå, begge to. Og så hører man da andre foreldre da, som de har bare ikke tid til trening. Så hvordan får dere tid til alt? Nei, vi får jo ikke tid til alt. Men det en prioriteringssak. Det jo noen folk, nei, jeg har ikke tid. Men det bare at du ikke har lyst, ikke sant? Det mye jeg heller ikke har tid til. Men det ikke fordi jeg ikke har tid. Det fordi jeg gjør andre ting i stedet. Så det en prioriteringssak. Men det som har vært utfordringen nå, stort sett benytter vi oss av barnepassen på Sats, Minisats. Men den har ikke vært åpen siden mars. Så når Sats åpnet, ja, det her har vært noen morsomme måneder, skjønner du. Så Sats åpnet, så åpnet jo ikke barnepassen. Så vi har jo da trent på skift på kvelden. Og så har vi har jo fått litt barnevakt av svigerforeldre og besteforeldre innimellom. Men det jo sånn, når Alexander hjemme, i dag var han hjemme 17:30, og hvis vi da skulle trent på skift, så blir det jo forferdelig sent. Men må man, så må man. Men det har jo blitt mindre trening. Det har det. Det litt derfor, som jeg sa i starten, at jeg har jo nedprioritert av bryst og armer, for eksempel. Ja, blant annet på grunn av det, da, for det har ikke vært tid nok. Så jeg har jo trent mindre enn jeg har pleid, eller ellers ville gjort. Da. Men derfor da, så er det litt deilig at det bikini-fitness, nå ikke body-fitness, for da hadde jeg nok kjent litt mer på det. Og så har vi å trene litt mer enn Alexander har gjort da. Ja. Nå har det vært førstepri. Så han kjører pappakroppen, og jeg kjører bikini-fitness. Men, off-season gains, men han kommer sterkere tilbake. Neida, det har jo sånne utfordringer, det har jo det, absolutt. Men det hva man prioriterer. Og barna har jo vokst opp med det her. Vi vet jo ikke noe annet. Så, ja. Sånn er det. Tiden finnes om man vil bruke den til å trene. Absolutt. Og nå siste dagene da, gymmen har stengt jo her i Oslo-området i forrige uke. Hvordan gjør du nå? Ja, jeg skulle jo egentlig trene på Sats Fornebu etter de stengte på lunsjgang på metro. For jeg har jo foreldre som bor i nærheten der, så jeg har jo trent litt grann der innimellom. Men så kjørte jo alle Oslo-folka inn dit, så da stengte de jo gymmen der i tillegg. Og da må jeg ærlig innrømme at jeg var, vet ikke om jeg tør å si det høyt engang, da var jeg så frekk at jeg kjørte til Jessheim, for der er det fortsatt åpent. Så jeg hadde jo siste økten der, som sagt, på beinøkten på søndag, men så stengte de jo for alle som ikke bor i Ullensaker kommune. Fra i dag var det vel. Men nå tenker jeg, nå er det helt greit. Jeg har noen manualer og noen strikker og noen greier hjemme, så nå blir det litt bare sånn pump. Men jeg er veldig glad for at vi inne i siste uke nå, for hadde det stengt for et par uker siden. Da
hadde jeg slitt litt mer, for jeg hater hjemmegym. Jeg har nærme veninner som har altså rack og vekter og stang, og de har gym i kjelleren og i stua. Men det ikke helt det samme. Jeg klarer ikke å motivere meg for det, selv om jeg vet jeg må. Så ja, jeg veldig glad for at det bare noen dager igjen nå, eller så det slitt litt. Det mener jeg med. Jeg ser det. Nå går det, ja. Hva med cardio? Har du kjørt noe særlig cardio under dieten? Nei. Ingenting? Jeg har, ja, det, som jeg sa, så du får gratis cardio med ja. Mange barn og husvask, og ja, jeg beveger meg hele dagen. Jeg har ikke, jeg har kanskje kjørt, jeg har kjørt cardio på gymmet kanskje sånn 3 ganger. Litt i etterkant av disse utskeielsene mine, sånn på natta. Bare sånn for å hente meg litt inn, mest mentalt kanskje. Så jeg har stått litt på den der stepperen et par ganger. Men nei, jeg liker å gå litt sånn, kanskje ikke mot strømmen, men jeg har ikke spist den eneste torskefilet på diet. Jeg har ikke gått noe cardio, i hvert fall ikke sånn på papiret sånn sett. Og jeg har kjørt flexible dieting, og ja, jeg gjør kanskje ting litt, om ikke så annerledes, så i hvert fall litt lusere enn mange andre. For ellers hadde jeg ikke klart å komme meg gjennom det her. Jeg klarer ikke sånn, du må stå klokka 5 og gå om morgenkardio, du må spise havregryn klokka 10. Jeg orker ikke sånn, sånt regime. Så ja, det er veldig deilig å ha den, være litt sånn avslappet rundt det. Jeg skjønner det veldig godt. Og nå peak weekend, forandrer du noen ting i det hele tatt, eller fortsetter du bare å kjøre akkurat det samme? Ja, jeg kjører det samme mer eller mindre. Jeg har jo forandret litt på treningen nå, naturlig nok. Jeg hadde kanskje kjørt litt tyngre trening nå, i hvert fall det neste, ja, i hvert fall i dag og i morgen, da hadde jeg kanskje trent litt tyngre. Nå ble det litt sånn pump bare i stua nå. Normalt ville jeg kanskje hatt noe litt tyngre økt. Men på maten, så jeg gjør egentlig ikke noe sånn der, i body fitness er det jo litt annerledes med oppkarb og hvor du skal være litt tørre. Men nå så har jeg kommer ikke til å gjøre noe sånn kjempeforandringer, og jeg kjører ikke noe sånn vannuke og tømmer meg ikke på noen måte med noe nullkarb. Og, ja, jeg gjør egentlig ikke noe sånn kjempeforandringer, så er man, jeg tenker liksom, enten så er du i form, eller så er du ikke i form. Om du drikker 7 liter vann om dagen, eller om du gjør sånn og sånn, så det vil jo kanskje gjøre en liten forandring da, men det er ikke noe sånn at du kan ta en magisk pille på en tirsdag og være i form på søndag. Enten så er du i form, eller så er du ikke i form. Så jeg kjører det jeg spiser helt frem, og så fyller jeg kanskje på med noen ekstra riskaker og litt sånn, bare for å få opp trykket litt grann, samme dag. I body fitness har jeg gjort det litt annerledes, men jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre noe sånn ekstreme ting nå. Nei. Det trenger ikke. Ja, det er som du sier, er du i form så er du i form, og da, hva er vitsen med å gjøre noe som faktisk kan ødelegge det også, ikke sant? Det kan fort gjøre deg dårligere, faktisk. Tuller du for mye med vann og salt siste uka, hvis ikke du vet veldig godt hva du gjør, så kan du faktisk risikere enda opp dårligere. Her er det jo mye diskusjoner og frem og tilbake. Jeg har ikke turt å uttale meg så veldig mye om det, for jeg vil ikke være sånn bedre viter. Men er du 100 kilos bodybuilder, eller ja, kanskje, eller de grenene hvor du må være skikkelig crispy hard, da, og du kanskje mangler den det lille ekstra, så kan det kanskje være en idé å manipulere noe med salt og vann og alt dette greiene her. Men skal du stille, er du en 53 kilos utøver i bikini fitness, så du trenger ikke å gjøre noe hokus pokus. Det er ikke nødvendig. Jeg tenker det er bare en ekstra, det er et ekstra stressmoment å adde på i en allerede ganske belastende siste uke, hvor det er mye stress og tanker og ting som skal ordnes og trening, og ja, så blir det en sånn ekstra greie du må styre med, da. Så det, nei, gjør det enkelt. Ja. Jeg er helt enig, og det er også en ting jeg selv oppdager. Jeg har prøvd det å kutte salt og drikke masse vann og kutte vannet, og, men det jeg finner ut er at forandre minst mulig, så blir det også mye bedre. For det er som du sier, er du i form, så er du i form. Da er du i form, yes. Ja. Ikke sant? Mm. Det skal bli veldig spennende å se deg i bikini nå, Tina. Ja, det synes jeg også. Det skal bli
Jeg er veldig spent. Ja. Ja. Vi har nesten vært på i en time, så jeg skal ta og la deg gå nå. Ja, nå skal jeg lade opp med litt mat snart. Skal vi i butikken? Ja, vi skal i butikken, for jeg hører her nå. Ok. Ja. Tydeligvis, ja. Nei, men supert. Tusen takk for at du tok deg tid å bli med. Jo, takk for at jeg fikk være med. Veldig hyggelig. Og så får du et stort lykke til. Takk. Ha det. Ha det.